Hei og velkommen til min kanal, Oksi kan litt om alt. Jeg ble født i Ukraina. Ukraina er et veldig vakkert land, med svært fruktbar jord. Men i Ukraina er nå krig. Og Russland prøver å ødelegge ukrainsk jord. Ukrainske byer og til og med kirka blir ødelagt. Jeg er målløs. I går ringte jeg min mor. Men det var i går. I dag har jeg ingen kontakt med mine foreldrene. I en by på 300 000 innbyggere mistet strøm, vann og oppvarming. Selvfølgelig prøver de å fikse det. Og jeg håper at jeg snart kan snakke med mine foreldrene. I går sådde min mamma tomater. Ja, hun sådde tomater. Da sirenene hyltet på gatene. Alle er lei av denne krigen. Men ukraineren holder på med verdighet å forsvare sitt hjemmeland. Vanlige folk plantet tomater. Ja, det er tid å plante tomater. Ukrainere tror og håper at det kommer dagen at de kan komme ut i hagene sine og plante tomatene, og så åkrene, og gjennombygge det som blir ødelagt av krigen. Og jeg håper at alt blir bra. Jeg tror at alt blir bra. Jeg skal også så tomater i Norge. La oss så tomater sammen. Fordi begynnelsen av en marsj er det tid for å så tomater. Fordi det er ikke bare å så tomater. Det er troen på at krigen vil ta slutt og alt blir bra. Og jeg håper at når tomatene mine spirer, fred kommer til Ukraina. La oss alle håpe det, og alt blir bra. La oss håpe og be at ukrainerne kommer plante åkrene sine, plante tomatene sine på sin egen jord. Så lenge det er liv, er det håp.